Hei mennesker, Thomas her. Litt spesiell podcast i dag. Litt spesiell dag i dag. Jeg kom hjem fra Oslo akkurat. Brukte tid på å henge opp senga mi. Hukke opp, koble opp, sette senga mi på plass. Sånn IKEA-metoden. Nå skal jeg gjøre noe som jeg har sagt en stund at jeg skal gjøre. Noe som er veldig viktig. Ritualet jeg har. Når jeg føler store veiskiller i livet mitt, så liker jeg å markere det. Og som oftest så markerer jeg det med for eksempel kort klipp hår mitt. Altså markert det med andre ting. Og nå har jeg flyttet inn i en ny leilighet. Jeg føler ikke at jeg har hatt et sted jeg bor på godt over et halvannet år, så det er veldig deilig å endelig føle at man hører til et sted. Så derfor er det jeg klipper håret mitt kort i dag, og det nå å skal kunne klippe seg, ta en god dusj, legge seg en helt ny seng, en helt ny leilighet for første gang, tror jeg blir en veldig, veldig god opplevelse. Før jeg glemmer det også, så må jeg takke til Veronica Vannes, som lagde... offentliggjorde syngepodcasten hennes på bloggen hennes, www.veronikabremnes.ipublish.no. Takk, og håper det kommer flere syngepodcaster og vanlige podcaster fra deg. Ok, da er det bare å sette i gang. Nå er det faktisk lenge siden jeg skinnet meg. Etter å bli kjent med B, så fikk jeg beskjed om at jeg ikke eide håret mitt lenger, for det var søsteren hennes, Elaine, sin til et hår. Hun... en veldig dyktig frisør som har klippet meg siste tiden, men nå skal jeg klippe meg selv, klippe meg kort, og så skal jeg vel få lov til å forme håret litt etter hvert når det begynner å vokse ut igjen, men nå sitter vi i hvert fall i gang. So far, so good, huh? Motsetning til den forrige podcasten der jeg faktisk lånte en sånn en klipper som ikke fungerte helt, så stiller jeg forberedt i dag med... egen nyoppkjøpte klipper med strøm, sånn at man slipper å gå tom for batteri, som er en fordel. Skal vi se. Sånn, da var det gjort. Jeg føler meg ny, kortklippt og i god form. Gleder meg til en ny uke. Nå skal jeg ta meg en dusj og så skal jeg legge meg. Så håper jeg dere har det fint. Og så kommer nok en ny podcast veldig snart, tenker jeg. Ha det fint da!